All. It seems today. Mandag igjen. Ja, jeg vet, men du, la oss ikke deppe av den grunn. Her det nok å le av, og forhåpentligvis med. Dobbel dose, How I Met Your Mother, klokka 8, fulgt av 2,5 menn, 1 time senere. Men aller først, innom Springfield og familien Simpsons, straks.